Olav Røssum som leder I regionrådet, så har du ganske mange politikere, lokalpolitikere bak deg, jo som ordfører I Nord-Fron. Hvordan kan det politiske, det lokalpolitiske engasjementet være med på å få mer offensive fylkespolitikere, for å si det? Ja, kommunen har et samarbeid med fylkeskommunen om regional utvikling. Det et arbeid som oss går inn I med stor vilje, og da har vi registrert at så langt at fylkeskommunen har vi vilje til å være med på det, at vi skal legge til rette ihop for at regionen vår skal utvikle seg. Og så gjennom for eksempel partnerskapsmidlet som oss da disponerer ihop med fylkeskommunen, så legger vi til rette for mange tiltak for å utvikle regionen vår. Og mange av de tiltakene rettet mot næringsliv, det rettet mot ungdom. Både ungdom og næringsliv trenger kompetanse. Og derfor så har Vinstra Ørgan skole en sentral rolle I mye av det som også har samarbeid om med fylket. Og da vil det, hvis vi skal bygge ned den nye Ørgan skolen på Vinstra, også føre til at det redskapet som oss har for å utvikle regionen vår, blir sterkt svekket. Så oss vil ikke se det bare I form til at det blir færre elever som får tilbud om opplæring på skolen, hvis skolen blir svekket, men oss vil jo se det I form til at fagmiljøet på skolen blir svekket, og hele grunnlaget for å drive utviklingsarbeid I regionen blir svekket. Så jeg tror at det lokalpolitiske engasjementet som oss har, det skal oss, for å styrke skolen, det kanalisere oss gjennom forskjellige tiltak, og det skal vi fortsette med, men det betinger jo da at fylkeskommunen opprettholde skolen og styrke den som den redskapen det I det arbeidet. Flott, takk skal du ha. Da skal vi ut I salen. Irene, du får gi mikrofonen til den som har bedt om ordet først, og så be om at den som reiser seg presenterer seg selv. Jeg heter altså Ragnar Jakobsen. Jeg varaordfører I denne kommunen her. Politisk så tilhører jeg da Høyre. Og det litt viktig for meg å få sagt noe. Og jeg skal si det uten I for stor grad å skifte takten. Det ble spurt om hvorledes vi skal delta som politikere, og hvorledes vi skal være opptatt av saken. Men før den tid så vil jeg gå tilbake igjen til alt det som sagt I, og skrevet I tiden frem til nå. Og mange har sagt mye godt, og den overdøvende konklusjonen at Vinstra videregående skole skal bestå. Og det slutter jeg med selvfølgelig absolutt til. Jeg kan ikke ta opp alle de vinklinger og argumenter som brukes I denne saken, men velger å konsentrere meg om den rollen videregående skole har som hjerte og motoren I region Midt-Gudbrandsdalen. Jeg følger altså litt opp det som vår ordfører tok opp om arbeidet gjennom regionrådet. Oppland fylkeskommune har en partnerskapsavtale med de tre midtdalskommunene Ringebu, Sør-Fron og Nord-Fron, der det felles formål utvikling av og I midtdalssamfunnet. For å få til en slik utvikling kompetanse, som det har vært snakket om mye her, nå, hos og for innbyggerne av avgjørende betydning. Vinstra videregående skole selve navet for dette som utdannelsesinstitusjon, samarbeidspartner og inspirator for alle miljøer og nivåer rundt oss som beskrevet fra podiet I panelen. På denne bakgrunnen så må Vinstra videregående skole heller forsterkes ytterligere I forhold til de fag der de lokale forutsetninger ligger særlig godt til rette. På den måten settes det fokus på et valg som også til beste for ungdommene våre, og de vel aller viktigst I denne sammenhengen. Takk. Ungdommen viktigst. Jeg regner med at du enig I det, Torstein Slettmoen.
Hvordan har dette her, denne tiden her vært for dere som elever? Nei, altså, oss fikk jo saken veldig rett i flesen. Det gjorde jeg selv den. Jeg ble egentlig sjokkert når jeg, folk begynte å prate om at «Å, driv om du skal legge ned i skolen». Og jeg syntes jo det var helt absurd. Og jeg opplevde jo også at elever tok kontakt, lurte på hva som skjedde. Og elevrådet tok jo tak i det. Og så arrangerte jo et møte der også inviterte alle elevene inn. Og resultatet av det er jo et lengre skriv, som alle fylkespolitikere har fått, som det kanskje jeg har lest. Ja, bra. Og det sier jo litt om hva hos elevene mener innen saken her. Så mener vi at det er eleven som skal være i sentrum, at når de driver og skal ståke, de prater en del om økonomi, penger. Det, altså, eleven skal være i sentrum. De skal ta en vurdering til hva mye pedagogikken skal være verdt, og hvor mye strukturen, hvor mye du skal tillate at går ut av pengesekken for at pedagogikken og læringsutbytte skal være så bra som mulig. Tilpasset opplæring er det noe som heter. En skole som har... Så en stor skole som har store klasser, kanskje bare akkurat med lærerkapasitet. Der er det mindre tilpassing per enkelt elev. Det er ikke tilfellet på Vinstra. Her er hos, hos har jo selvsagt et minimum, det er ikke alltid en kan kjøre alle klasser. Men du ser at for eksempel i går studie, når du kommer opp i VG3 og har fag som biologi 2, kjemi 2, altså de mer spesialiserte fagene, da er du oppe inn kanskje 8, 9, 10 elever. Det er ganske typisk på de fagene. På et såpass tungt fag, så er det jo best for eleven at læreren har tida til å konsentrere seg om hva er best for akkurat det. Hvordan lærer du best? Hva skal gjøre for at hele gruppa skal lære best? Og altså, jeg vil tro at det er forskjell på om en lærer, hvordan lærer legger opp si undervisning, om en sitter og skal undervise 35, eller om en sitter og skal undervise 8. Jeg regner ikke med at du har fått prate med alle elevene etter det forslaget som er kommet, men her er det jo foreslig fra fylkes opplæringssjefen å legge ned medier og kommunikasjon, tippfaga, og det er foreslig å ta bort danselina og ungdom, barne- og ungdomsarbeidefaget på helsesosial. Hva sier elevene? Hva prater dere om når dere diskuterer dette? Nei, ja. Den starter med å ta den med medialinja. Medialinja er jo, det er vel per definisjon et yrkesfag, altså yrkesfaglig utdanning. Men i realiteten så er mediekommunikasjon en linje som tilbyr studiekompetanse over 3 år, i tillegg til at eleven kan utvikle og bruke kreative evner, ikke bare sitte framfor en pult og høre på læreren. Det er mange som tar den veien, altså det er veldig få i hele fylket som går mediekommunikasjon for å ta et fagbrev og jobbe som fotograf og den der. Og fjerner du det fra Vinstra, ja, da prater vi om fråfall her. Tror det vil virke negativt på det. Altså, hvis du har elever som ikke klarer og ikke makter med å gå på 3-årig år på studiespesialisering, men fremdeles har lyst på å oppnå studiekompetanse, så er det viktig at du tilbyr dem et tilbud som passer åt eleven. Og det er jo ikke heller til å stikke under stol at de kunnskapene en person får på medie og kommunikasjon om hvordan det skal påvirke folk, hvordan folk ser ting, hvordan medias rolle, altså det er jo noe som er viktig uansett i en så globalisert verden som vi nå lever i. Og så har presse og alt det. Jeg kan jo gå på presse fra Afghanistan her og nå hvis jeg vil, og lese hva du mener. Vi skal helle oss litt om at medier i kommunikasjon, og som du sier, de lærer å påvirke. Åge, du har 70 elever på den linja som kan jo påvirke. Da vet du hva du kan bruke dem til fremover. Men hvis vi helle oss at det, medier i kommunikasjon, og jeg hører flere som sier det, både til politikere og folk i administrasjon på fylket, at det oss har for mye til, oss trenger ikke den linja på Vinstra, og det lurer jeg på. Hvorfor? Er det slik? Er det nødt til å døkke to som kan forklare meg det? Altså,
Hvorfor det ikke behov for den type utdanning? Etter mitt syn så det kanskje det mest fremtidsrettet oss har. Jeg har ikke sagt at det ikke behov for det. Jeg hører også på Fylkeshuset og holdt på sagt andre steder at musikkdans, drama en fantastisk måte å leke seg til studiekompetanse på. Jeg jo riv ruskende uenig I det også, ikke sant? Så dette jo derfor jeg stilte det spørsmålet åpent I sted. Jeg synes nesten heller du burde stille det til eventuelt avdelingsleder eller noen av elevene som går der. For jeg vil gjerne ha tilbakemeldinger ja, nettopp på viktigheten av mediekommunikasjoner. Så registrerer jeg akkurat det samme her. Du fikk det her nå? Hæ? Du fikk jo en tilbakemelding her nå, gjorde du ikke det? Jo, men det var jo akkurat den samme utfordringen som jeg sa I mitt innlegg. At det et yrkesfag studieprogram. Mens det oppleves, og for de aller fleste, så det I realiteten et studie. Studieforberedende. Så det var den samme utfordringen, akkurat det samme jeg sa I sted, og jeg lurte på om jeg kunne få tilbakemeldinger fra liksom, noen av de som jobber med det. Da. For det som sagt, disse her tingene opplever vi hele tiden, og vi trenger gode argumenter for å, for eksempel sånn som Torstein har, for å si at det faktisk ikke virkeligheten. Det noen som har noen argumenter å hjelpe med? Musikkdans, drama, ja. Lek. Vidar Olausen sitter her. Og gikk litt forbi lista I rene, men vi får ta det etterpå. Ja, det vet om ordet, og da kan jeg kanskje få lov til å si det. Jeg har sagt like, jeg hadde lyst til å si likevel. Jeg har lyst til å svare på spørsmålet ditt ved å gjennom en litt lengre og fokusere opp en annen innfallsvinkel til forslaget nå som har kommet fra fylkesutdanningssjefen. Og det jenteperspektivet I dette her. Jeg kan ikke forstå fylkesutdanningssjefens forslag og fremlegg nå som en annen en rasering, fullstendig rasering av yrkestilbud for jenter I Midt-Gudbrandsdalen. Det en katastrofe for jenter. De foreslår å legge ned mediekommunikasjon, de foreslår å legge ned barn og oppvekst, og de foreslår å legge ned dans, som alle tre yrkesrettet utdanningstilbud for jenter. Vi står tilbake med ett. Vi står tilbake med ett tilbud, helsearbeid, og det jo selvfølgelig bra, men vi føler oss satt tilbake 50 år I tid. Det fordi at det bare menn på fylkeshuset? Klarer dere ikke å tenke? Klarer dere ikke å se kjønnsperspektiv I dette her? Det På guttesiden har vi tross alt et litt større spekter av tilbud som blir stående, men på jentene, for jentene det katastrofe. Dette kan ikke bli stående slik som det Vi må snakke om yrkes om jente- og guttelinjer på skolen. Jeg liker, mange liker ikke det, for alle skal ta det vær, men jeg liker enda dårligere folk som fornekter fakta, og fakta nå faktisk slik at på bygg og på elektro og på tipp, så det kanskje 90% cirka uten at det med gutter som søker, og det fakta. Skal jentene stå bare tilbake med det ene tilbudet, så vet jeg ikke hva som vil skje I dalen, og hvilke konsekvenser det vil få for næringsliv I dalen også. Hvis det skal bli stående. Så tilbake litt til mediekommunikasjon, jeg jobber litt der. Og det ikke, jeg ikke helt enig I det som sagt nå, om at dette ikke også en yrkeslinje. Ja, vi strever med lærlingordning. Vi gjør det. For det finnes ikke lærlinger for journalistikk, det finnes ikke lærlinger for film og så videre. Og det riktig. Men at ikke det finnes lærlingordninger på det, det betyr ikke at ikke det et yrkesrettet tilbud likevel som fungerer utmerket godt. Veldig mange av våre elever går ut med en utrolig samtidsorientert kunnskap, og jeg helt sikker på at næringsliv I dalen tilsetter de jentene med den bevisstheten om at de har evne til å presentere produkter, de har evne til å kommunisere, de har evne til å formidle ut i den virkeligheten de stopper. Du kan gå rundt omkring I bedriftene her, og du ser våre elever sitter der, og helt sikkert satt inn I bedriftene, fordi at næringslivet har vært klar over at de har den kompetansen. Og så det også en overgang over til studiespesialiserende, og det bra for de som ønsker det. Dyr den heller ikke, den billigere enn kulturlinja på Lillehammer. Et nytt videre aspekt ved dette litt grann det som jeg kan si kanskje går mot reiseliv, som Marit Lien var inne på. Dette også disse tilbudene som vi må se på. Hva Gudbrandsdalens viktigste produkt? Gudbrandsdalen Gudbrandsdalens viktigste produkt. Gudbrandsdalen en merkevare. Du kan gå hvor som helst du vil I landet. Og du og snakke om Gudbrandsdalen, og alle assosierer noe med det. Og hva det? Jo, det vår kulturlandskap, det vår geografi, det vår historie, det vår arrangement.
Og de, der, de produkter der, det våre viktigste produkter I Gudbrandsdalen. Og de pleies gjennom linjer som mediekommunikasjon, reiseliv, dans, som får en utrolig innovativ evne til å skape nye produkter. Så vi må med, har vi ikke råd til en svingning I dans på 5-6 elever fra år til år? Vi så fattige? Den vi har få elever akkurat nå I år, men skal det være en grunn for å ta over linja? Vi må kunne holde litt grann på perspektiver I dette her. Takk skal du ha, Vidar Brausen.